villrein som lever i fjellområdene i Sør-Norge representerer de siste restene av opprinnelig vill fjellrein i Europa. Og Norge har en stor internasjonal forpliktelse i henhold til Bern-konvensjonen om å ivareta disse villreinbestandene. Veterinærinstituttet har et ansvar for å overvåke helsetilstanden i disse villreinbestandene. Og vi har nå påvist det første tilfellet av en ny sykdom, en prionsykdom, chronic wasting disease, i en av våre villreinbestander. Chronic wasting disease er et smittsom sykdom som angriper hjernen til hjortedyr. Den er forårsaket av prioner, som ikke er virus eller bakterie, som det er tilfelle i andre sykdommer. Men det er et prion, et protein som alle har i kroppen, som krøller seg og gjør at proteinet ikke klarer å gjøre jobben sin. Diagnosen på chronic wasting disease går på deteksjon av dette prionproteinet. Og vi må ha positivt resultat fra to forskjellige tester for å stille diagnosen. I dette tilfellet, for dette reinsdyret, da var det tre tester som var positive og klarte å detektere prionproteinet. Prionsykdommer kan forekomme hos husdyr, og hos viltlevende og hos mennesker. Og Veterinærinstituttet har gjennom mange år bygd opp en solid forskningsbasert kompetanse. Og denne saken viser at for Norge så er dette med bred kompetanse, god overvåking og beredskap veldig viktig for å kunne opprettholde en god dyrehelsesituasjon generelt.